Ja, takk, president. Jeg litt forvirret nå. Selvsagt det en økning I forsvarsbudsjettet. Det skulle jo bare mangle, og det heller ingen som har bestritt det. Det en økning I forsvarsbudsjettet, og det det også lagt opp til I langtidsplan for forsvarssektoren. Men med, med forslaget til forsvarsbudsjett som nå lagt fram, så altså økningen for liten til å følge opp nivået I langtidsplan. Som Høyre og den nåværende forsvarsministeren forrige periode sa at var alt for lite. Forsvaret og langtidsplan var underfinansiert, fikk vi høre I en rekke debatter her I salen. Bevilgningene var for små, og det var ikke samsvar mellom ambisjoner og bevilgninger, fikk vi høre. Så president, ja, det en økning I forsvarsbudsjettet. Det ikke oppe til diskusjon her I dag. Men økningen altså ikke nok til å følge opp nivået på langtidsplan, som Høyre sa før valget var alt for lavt. Så spørsmålet mitt, president, rett og slett, har forsvarsministeren skiftet mening? Forsvaret underfinansiert, eller det ikke underfinansiert? Statsråd Ine Marie Eriksen Søreide, vær så god. Ja, president, det ingen tvil om at vi både da vi satt I opposisjon og etter vi kom inn I regjeringslokalene har påpekt at det utfordringer I balansen mellom struktur, oppgaver og økonomi I forsvaret. Og det jobber vi jo målrettet for å bedre. Det jo en ubalanse som har ligget der I mange år, og som vi har sett det nødvendig å blant annet adressere når vi nå har gitt forsvarssjefen et oppdrag om å utarbeide et nytt fagmilitært råd som skal resultere I en ny langtidsplan. Der blir den balansen noe av det aller, aller viktigste. Vi har økt forsvarsbudsjettene gjennom alle de tre anledningene vi nå har hatt siden vi kom I regjering. Både I tilleggsproposisjonen vi laget til det budsjettet den forrige regjeringen leverte, I revidert nasjonalbudsjett og nå altså en historisk økning I det ordinære budsjettet. Det viktig, men vi samtidig opptatt av at det et budsjett som preget av tydelige og klare prioriteringer. Vi prioriterer fra mindre til mer prioritert og viktig virksomhet for å styrke den operative evnen, blant annet fordi vi står I en ny sikkerhetspolitisk situasjon.